Rambunctious Ravin er V75 klar, og for eier og amatørtrener Rosemarie Bernhardsen betyr det nervøse øyeblikk på sidelinjen. Det går veldig fint helt til hesten går inn i banen. Da er det sjelden jeg står med ryggen rett ved når løpene går. Da må vi snu oss litt rundt og sparke litt i grusen til vi i hvert fall vet at vi er kommet oss i gang. Så er det for så vidt greit etter det. Så er det navnet da. Vanskelig nok i seg selv. Rosemarie Bernhardsen og Karl Andersen forteller at et besøk hos oppdretter var oppklarende i så måte. I sommer så var vi på besøk hos oppdretter i Lund Kvernes, og så tok hun oss med på en runde rundt eiendommen, og da viste det seg jo at hun hadde et stort, flott område med store, fine raviner på. Så der er oppdretternavnet Ravin. Så han hester heter Ravin, og hoppa heter Ravina. Et høydepunkt så langt, V75-seier i Harstad og 50 000 kroner inn på konto for hesten. På V75-dagen i Harstad i hvert fall en utrolig opphenting etter at hun galopperte fra start og gjorde en fantastisk siste runde. Så han har det å vise. De var jo ikke dårlige, de som startet der heller. Vi var jo veldig spent på forhånd. Han har jo fant plutselig ut at han skulle begynne å tulle litt på volta, og jeg hadde mine anelser om at det der kanskje ikke gikk så bra når han skulle inn motsatt og galopperte, så jeg tenkte bare ja, vi var i hvert fall med i løpet. Men det var jo sterkt å bare blåse rundt feltet og vinne sånn som han gjorde. Det var i overkant av hva jeg faktisk trodde at han kunne. For en avslutning! Hvilket løp hesten gjør! Med kjempegalopp og likevel overlegen! Rosemarie Bernhardsen, Hans Christian Holm og nummer 6 Rambunctious Ravin. Det løpet imponerte også hestens kusk, Hans Christian Holm. Ja, det var veldig imponerende. Da gikk han underkant av 12 siste 1000, og gikk et fantastisk løp. Så går han opp mot det, så skal han regnes høyt oppe igjen. Det er en solid reisevei som venter de glade amatørene på vei til Leangen denne helgen, hvor de også har Bastian Lendalund med seg i hestebilen. Det må regnes en 10-11 timer med kjøring hver vei. Det er jo litt ambisjoner her da man drar av året såpass langt, så går det jo med. Det går jo en dag ned og en dag opp, sånn at det går jo til sammen 3 dager på en sånn her tur. Seiershesten fra nord tar sin tredje tur til Leangen, og da kan man jo håpe på litt ekstra lykke. Vi sier jo sånn at alle gode ting er tre, så vi krysser fingrene for det, ja. Han er en veldig bra hest. Hesten er mer enn god nok, men han har trukket sport 12 da. Jeg tror han har fordel av distansen og kommer til å gå en god siste runde, så blir det litt tempo foran der, så skal ikke han avskrives.